Hallo, du random person på internett, YouTube, som har bestemt deg for å se på den første videoen min på YouTube. Takk, det er ja. I stedet for at jeg skal sitte her og snakke masse dritt, så kan jeg egentlig bare starte. Er det Goat Mechanic? Jeg har ikke peiling på hva det er for å spille, men jeg fant det på nett, og ja. Jeg tenkte jeg kunne ha det som første spill, så vi prøver det. Hvorfor ikke? Dialog, hey goat, where are you? Oh, there you are. Bla bla bla, jeg gidder egentlig ikke å, ja, dere kan lese selv. Jeg gidder egentlig ikke å lese det akkurat nå. Hvor bull uansett med. Etter uhelle vil ha penger i morgen og hive enda mer ting, ok. Jo, det er sikkert farlig. Farlig, ha! Ja, ikke glem at vi er de farligste skrykkene rundt her, ja, greit, akkurat. Bla bla bla, ja. Ja, vi skal altså da ødelegge biler så han kan få penger, tror jeg er greia her. Så vi prøver det. Prikk, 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 prikk. Goat, you. Shopping list, rock, free must land on car. Ok, ja, vi går for steinen. Og så må vi ha et egg. Åja, vi må ha det tre. Ja, greit. Ok, greit. Det gjør sjåføren redd. Og vi gjør egg. Det må lande på bilen, så det kreker vel frontruta går etterfra. Ok, ja. Da prøver vi det her. Hva gjør... Ok, så jeg skal bare dra det over og prøve å lande det på en av bilene. Fra han der. Eller? Åh, er det en drop-knapp? Ja, hva faen, hvor er den da? Hvor er faen denne knappen? Hvor er drop-knappen her? Jeg går klippen, eller sånn. Ja, det kan bli et problem. Spamme litt knapper. Det kanskje får dropp? Nei. For en annen ting, egg. Oh yeah, sales on, yo, macaron. Yeah, macaron, no. Chacaron, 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 chacaron. Åja, du må legge. Ja, så da er jeg tilbake, og jeg finner ut at jeg er egentlig jævlig dum. Jeg måtte bare ha alle tingene inne på veien før jeg gjør noe. Så ja, nå prøver jeg å droppe denne steinen på noe der. 1, 2, 3. Ok, det var veldig dårlig time. Men det funket likevel. Jeg fikk krasje noen biler, så det var bra. Ok, helst ikke da mye. Blow engines, det koster noe. Ja, det er bra. Da fikk, ok, da fikk vi penger så vi kan bruke på andre ting for å ødelegge, så han der stygge, onde mannen får mer penger. Ok, så vi kan kjøpe for eksempel paint bucket. Ok, looks like blood, ja greit, looks like blood. Ser ut som blod. Da kjøper vi, jeg driter i hva, jeg tar det samme igjen, jeg kjører det safe. Vi prøver å se om vi får gjort noe annet her. Vi prøver å ta den her da, så... Ja. 1, 2, 3. Åh, for det gikk! Jarra! Det er gæren! Det, ja. Det her går bra. Jeg liker ikke han der onde fyren altså. Åh, der er han igjen da. Boss, han har liksom ikke noe av den der da. Han vil bare se på han at han er så ond fyr. Han er helt... Stakkars geit, han var jo egentlig en heftig kar. Virker det sånn? Alright, goat, not bad. Ok, geit, ikke dårlig. Butikker, reparasjonsmekaniker, saktingen min ser for mye... Mye nye... Hva faen?
Folk som handler der, hva faen heter det igjen? Ja. Men det er ikke nok, nei, din onde, gjerrige, lille, store sak. Ok, større vei, motorvei, så vi kan gjøre mer trøbbel. Yes, den er grei. Ok, hvis vi er en katt. Åja, den bruker vi definitivt, det er litt kult, så de kjører unna, ikke sant? Olje, definitivt. Ja, altså, også litt sånn spikermatte på en måte, så vi kan stoppe biten deres. Så tar vi den strandballen igjen, for den funker egentlig ganske bra. Og da skal vi se. Vi tar den der. Spikermatten er her. Olja tenker jeg egentlig kan ta her. Og katta borti her et sted da. 1, 2, 3, dropp. Der føler jeg den egentlig gikk litt dritt. Det var dårlig å skuffe den etter det stå. Det blir dårlig med cash nå. Ta katta igjen, og så ballen, og så... Tar olja. Hva er blomsterpotta? Må lande på en bil, da driter vi den. Prøver det som ser ut som Volvo her i rød maling. Vi setter alt på en vei, jeg tenker den som skal vi se. Så kappa helt ned her da. 1, 2, 3. Der! Krasjet den. Nice. Jeg er sikkert jævlig dårlig på den commentating-greia her, altså, men det får gå. Jeg har ikke prøvd noen nye ting som vi ikke har prøvd. Vi har egentlig prøvd alt annet enn blomsterpotta, så vi prøver dem. Så tar vi egget og olja. Katta, ja. Jeg regner med at jeg fikk med det som skjedde, så det, ja, det går fint. Luxon level 3. Åja, det er level progress oppi der, så vi får snart fortsette. Jeg prøver den også, hvor er olje der? Olje. Steinen funker så dårlig, så vi tar ballen i stedet. Også den der spikermattesaken, treplanken. Så legger jeg alt bare på linje her, jeg får høre og se hvordan det funker. Nei, dropp. Den funket ganske heftig, den der. Blir det mye cash i den her shoppa til den der onde kjellen her. Vi fikk bare 92 dollar, det var litt skuffende egentlig. Ja, satser på det greiene her igjen da. Sånn, litt sånn mønster på det her. Det funket nesten, nei det funket faktisk ganske, nei det var bra det. Det ja. $380. Egg, hvorfor ikke? Olje, kan vi ha to av hver liksom? Ja det kan vi, det kjører jo masse olje da. Og et egg. Retard alert! Retard alert, class! Det var heldig rava. Faen. Det var ikke ingenting. Nei, ok. Ingenting. Absolutt ingenting. Jeg har ikke ro, ja. Nei, det var også... Beach ball. Jeg har ikke en dritt penger nå.
to, tre. Det var ræva. Ja, litt da. Ja, sånn så vidt det var. Jeg har ikke råd til. Jeg kjøper masse steiner, ja. Det er råd til. Jeg føler vi må liksom treffe noen med steinene hvis vi har fire steiner. Sikkert blir jeg litt overrasket. Uno, dos, tres. Vi traff faen ikke i en bil. Det er typ tragisk, det. Herregud. Så er ikke en dritgjeng. Stein. Stein, stein, stein. Prøv å time det, tenker jeg. Fy faen. Fikk ødelagt dekka på et par av dem, eller? Det var jævlig effektivt, det. Goat. Geit. Du gjør det kjempebra. Takk, onde kjefemann. Med rar mustasje som kommer opp på siden av nesa hans en lang grunn. Og øyenbryn som er torden opp ned. Snasen gar. Vi har fremdeles masse jobb å gjøre, ja det. Vi prøver å kvitte oss med deg, tenker jeg. Enda mer trafikk på den veien her. Nye ting å kjøpe, ok. Du er en ond fyr. Du har ikke vis noe nåde. Få hive en granat eller to, er du mental i hodet ditt? Vi har granater. Jaha. Molotov. Propantank. Ja, takk. Det her kommer til å bli snasende greier. En granat i midten da, og så er molotoven på andre siden her. Legger den litt med der da. Så en stein der. Allahu Akbar! Jeg tappte nesten cash på det, tror jeg, men det går bra. Allahu Akbar! Renner pengene inn? Ikke egentlig, da. Jeg er tilbake til å ha litt peng nå. Masse stener, da. Det funker som mulig. Av en annen grunn. Holdt på en vei. Eller to felt da, men ja. Really, nigga? Ok. Jeg tror vi skal gå for steiner i stund, for da slipper jeg liksom å bruke penger, for meg gratis. Så får vi bare satse på å treffe noe. Sånn cirka der. Dikk. Der blir det nok noe penger, vet du. $261. Jeg fortsetter med stener, da. Det er litt kjedelig, men det funker. Jo, der da. Der smolte og dreggeren. Nå forventer jeg greit med peng. Jogge. Steiner er nye greier vi bruker, for vi får jævlig mye penger, og vi slipper å bruke penger. Det er jeg alltid for å si det sånn. Ja, vi prøver sånn igjen da. Dropp.
Ja. Det funket greit det også. Be 1000 dollar cirka det. 2500 faktisk, det er enda bedre det. Den der lader opp. Nei, vi gjør sånn som vi gjorde først, og ikke bare legger det i en rett strekk. Funker litt bedre. Der, dropp. Ingenting. Ikke i hele tatt. Nei vel. Null dollar, ja ja. Jeg tappte ingenting da, så det får gå. Jeg tar masse sånne strandballer nå. Der. Den var ganske jævlig effektiv i demo. En del penger i det, men. Kjøre strandballer igjen, nå. Legger den der nå, ja, dropp. Det ble nok ikke like mye, den ser ikke noen flammer, så... Den var ikke eksplodert i hvert fall. Ja, nå kjører vi på noe. Sånn speaker-motter tenker jeg vi kjører på noe med nå. Ja, da jeg tar den på hver side deresse, for da er det større sjanse på den krasjer hverandre. Tror jeg er en grei idé. Legge den i midten der da. Der ja. Nei, det var ikke store skaden det gjorde da. Ta katter da, så ser vi hvordan det går. Så jeg der. Det skapte fucking kaos det. Helsike alt brenning. Nei, nei, nei. Nei. Det var litt dårlig på det, ja. Nei, det var greit og liker ikke å være ondskapsfull. Nei, greit nok. Geit, du har gjort det kjempebra! Med ond aksang. Men nei, ja. Den motorveien med mest trafikk er neste. Vent. Hva gjør du? Jeg stikker av! Rassel, kødd! Kom ned fra den kanten! Å helvete. Er det suicide, eller? Tok jeg et av selvmord? En så god feeling, så guilty å få... Geita følte seg så ille og trist over hva han hadde gjort, så han hoppet over jo. Det gikk kjapt, og han døde en... fredelig død. Uheldig så landet han på et søtt lite ekorn. Takk for at du spilte ElliotPeaceEscapeGames.com. Hva faen får du spille deg, seriøst? Ting eksploderer, biler krasjer, geita tar selvmord, en søt geit som du ser i barnefilmer tar selvmord, og lander på et søtt ekorn som du sikkert også ser i barnefilmer. Og en ondskapsfull fyr med torden som øyenbryn. Ja, takk. Fantastisk spill. 10 out of 10 IGN.
Fantastisk. Utrolig. Ja. Da takk for meg, og takk for at du så på den første videoen min, hvis du hadde gått å sitte så lenge, for jeg vet det var jævlig kjedelig og ikke egentlig var noe spennende å høre på, men det er første gangen, så vi får se hvordan det går videre. Abonner hvis du føler for det, og kommer flere videoer. Jeg har ikke noe upload schedule når jeg laster opp videoer ennå, men vi får se. Jeg vet ikke om jeg kommer til å ha det eller, men jeg kommer til å laste opp så ofte jeg har mulighet for. Ja, vi får se. Thumbs up hvis du likte det. Thumbs down hvis du ikke likte det. Det er det samme egentlig. Håper du likte det da, men ja, konstruktiv kritikk i kommentarfeltet gjør ingenting det heller. Så takk for at du så på, og ha det bra.